garantert den tøffeste bilen på hele treffet. Er du stolt nå? At jeg er jo. Jeg tror det var logoen. Jeg kan ikke se det. Hei. Det er Osøy. Han har med seg. Det var som tatt skjedd. Det er ingen bil. Ja. Da kommer ledning, og så... Vi får håpe vi slipper å skru i dag. Vi har skrudd nok. Ja. Ikke noe å filme, nei. Hva skjedde vi da? Sånn er det på biltreff med gamle biler. Ja. Nå var det slangeklemmen på kjølevannet som røk av. Første svingen på banen. Vi måtte kjølevannet og måtte bare kjøre inn i depot og fikse det her. Nå har vi masse luft i kjøleanlegget, og lufteskruen er selvfølgelig knokke, så den er på gamle råtne biler. Nå har jeg litt å kjempe med. Hvor lenge ventet vi før vi fikk kjøre den runden? 2,5 timer, og da fikk vi en runde før det gikk noe galt. Og nå er vi hvor langt bak i køen? Ja, nest bak oss. Nest bak oss. Ja. Jeg får ikke lov å låne den på banen selv, men det er noe greit. Det var ikke ganske Nei, ikke